Jeg kommer fra Ungt Entreprenørskap. Vi skal lære dere å være kreative. Vi skal lære dere å skape verdier. Vi skal lære dere å starte bedrifter. Det dere skal gjøre her I dag, det det samme som de her gjør. Dere skal lage penger. Det faktisk det de her gjør. De skaper verdier. Enhver arbeidstaker, han lager seg egentlig penger. Han får jo lønning etterpå. Han får jo betalt for det. Så dere skal lage penger. Dere skal konkurrere I en konkurranse. 6-7 grupper skal gjøre et oppdrag for de her, som skal brukes I dag. Og det snakk om å være kreativ. Det å bruke fantasien og tenke kreativt. Fordi dere om 10 år, 15 år, skal ut og være kreativ og lage deres eget arbeid. I 2007, hvor mange år siden, dere gode I matematikk, 2007, hvor mange år siden det? Neida. Enkelt og greit 6 år siden. 2007 så fantes ikke App Store. I 2007 fantes ikke App Store. I juli 2008 åpnet Apple sin App Store. De hadde 800 apper. I januar 2013 hadde de 775.000 apper liggende for salg og bruk I App Store. Det 775.000 kreative sjeler som har laget et eller annet nytt som de mener at verden har bruk for. Dette da gründercampen på Hemnes I 2013. Det en ny type gründercamp, for det veldig mange oppdragsgivere. I dag har vi da 8 forskjellige oppdragsgivere. Vanligvis så har vi 1 til 2. Så det veldig spennende å se hvordan dette går. Det masse, det syde aktivitet, og det masse kreativ ungdom. Så jeg synes det ser veldig lovende ut, og jeg har inntrykk av at næringslivet også veldig fornøyd med det de ser. Jeg kommer fra Krokslottet på Hemnes, og så har jeg gitt elevene på Gründercampen I oppgave å lage en brosjyre. For det tenker jeg kan være litt spennende å se andre sine tanker og ideer, og hvordan de ser på min bedrift. Og så nå jeg nå gått rundt I gruppen og sett, og gjør dem litt innspill, og det fryktelig artig å se altså, hva de jobber og hva de tenker. Og den aldersgruppen og kanskje tenker annerledes enn jeg som med topide hver dag. Så synes jeg det gründercampen en veldig god idé, altså. Det virkelig artig å være oppe og se hva de gjør. Og vil jeg bare tipse dere om at de 3 kriteriene vi skal se på når vi skal kåre en vinner, det hvor nyskapende løsning det har. Har dere gjort noe wow som ikke noen har gjort før? Så det kobling til oppgaven. Oppgaven jo ungdom og sparing, og gjerne til sparing til bolig. Og så det presentasjon. Hvordan samspill det I gruppa? Deltar alle? Hvordan presenterer dere det? Det skal imponere serier eller noe sånt. Da tenkte vi på det mest teite som går an å få tak I. Det skal fange ungdommen. Uansett hvem som går forbi, så vil jo de så her, ok, hva det her? De snur seg, og så ser de, og så så her, det jo Sparebank 1. Så tenkte de seg, ja, det så noe tøft ut. Så ferder de etterpå til Sparebanken og gjør det man gjør I banken. Mm. Jeg skal ikke se hva I Mr. Bank. I stedet for Mr. Melk, og så det bare en fin dama. Og så det stor, det mye farger som skal billetten legge vekk til, og mange ungdom ser det, og så det Bob Marley og en engjøring. Ja. For Bob Marley veldig mange ungdommer som liker på fria. Ja. Og så Mr. Melk også veldig mange som liker, så vi kan jo heller Mr. Bank. Og så det mye farger som dette har merket. Altså Sparebank skal vi prøve å få det inn, så skal han gå med en dress, så står det Sparebank 1 på ryggen og der. Vannkraftverk for unger, sånn at det blir artigere for dem å holde på med det. Det noe sånn stort kraftverk med masse aktiviteter og sånt.
sånn her båt, så man skal liksom fære inn i et sånt rør, og inni døret så det masse sånne her bilder som man lærer. Hva dere tenkt da? Bedre. Ja. Så det var litt sånn kjekt å se at de da har gjort. De har skikkelig innsats. For det der å få samspillet så godt til som de har gjort. Utviklet det så godt. Det synes jeg er bra. Det var god, men jeg tenkte hele det rekket Kristian og det båten, eller Stockholm-guttene og jentene. De har jobbet godt. Ja, alle grupper. Ja, de har jobbet godt. Det ikke mange, mange pauser, så enkelte bord var det fritt. Det var folk helt bra. Jeg vil si at de ligger i sånn halvpoengskala. Ja. Det gjør det. Og så ser vi også det at, altså, jeg får jo håpe at jeg er så heldig at jeg får være med på det her en gang til. Senere, fordi at da, jeg selv har jo lært kjempemasse av det her. Og hvordan, altså, vi lager oppgaver litt for vanskelig av dem. Ikke, men sant, å kunne være spisset på en måte som er enda mer inspirert til kreativitet. Det her er jo et kjempeflott tiltak. Utrolig bra at man kan samle fra flere kommuner, ungdomsskoleelever som kan jobbe kreativt, få lære næringsliv og kjenne, se litt på hvordan man kan jobbe for å både markedsføre ting og profilere ting og rett og slett være kreative, altså innenfor yrkeslivet. Det å gå fra skolebenken og komme hit og plutselig skal jobbe helt konkret, det jo to litt forskjellige ting, og jeg håper at det gir dem noe videre også når de skal. Vet du hva innovativt betyr? Ja. Vet du? Ja, hva betyr det? Innovativt, det vel noe sånn, hvordan jeg forklarer det? Å være innovativt er noe nyskapende, noe nytt i forhold til alt som har vært før. Bra! Internett var veldig innovativt for mange år siden. Vi hadde aldri trodd at det skulle bli sånn som det i dag. Så det bare om å gjøre å komme på noe nytt som ingen andre har tenkt før. Tilbake til skolen. Ja, det her har vært en helt sånn fantastisk dag å være med på Gründercampen her på Hemnesberget. Jeg er så stolt over skolen som har gjort en sånn strålende jobb. 280 ungdommer som er samlet her og har fått vist absolutt sine gründerfrø som spirer. Ideene, helt ifra AKV-fasen, som jeg kaller den. Jeg så jo at mange ble sånn slapp i maskene når de fikk oppgaven og skulle ta fatt på det. Men så ser du samarbeidsevnen, hvordan den øker på gruppa etter hvert. Å se 280 ungdommer arbeide sånn, det synes jeg helt fantastisk. Jeg håper at det blir et tiltak som Hemnes sentralskole får lov til å fortsette og kan ha årvist. Jeg ser at vi har noen begrensninger på infrastruktur på IKG, nettet kastet seg ut, og jeg håper at vi fra kommunen kan bidra for å få sånne ting på sted, sånn at vi kan bruke det arenaen, for lokalet er helt fortreffelig. Og folkene som har arrangert det, må jeg si, er imponert over det. Har jeg hatt en hatt, så har jeg tatt den av. Thank you.
tusen takk.